Hjertelig velkommen til kveldens sending av Studio Direkte. Her blir det sending fra studio til klokka 10, og så blir det bønnens time fra klokka 10 til klokka 11. Da er det Inger Hanvold som skal ta den siste timen fra 10 til 11. Her i studio så kommer vi til å få spennende gjester langveis fra, og noen som har ikke reist så veldig langt. Vi skal få snakke med to av årets bibelskolestudenter, Yngve Reppen og Liv Vinsjansen. Og så etterpå så får vi da besøk her av Roar Eriksen og Solfrid Eriksen. Det er et norsk misjonærpar som dro ut til Argentina for mange år siden. Og de har med seg en som heter Gabriel Gorion, og som da ble vunnet av det arbeidet som Roar og Solfrid startet da for mange år siden. Dette kommer de nærmere inn på. Okay. Muy buenas noches. God kveld, alle sammen. Es un placer para mí poder estar aquí en esta noche compartiendo esta palabra, este momento de oración. Det er en glede for meg å være her og dele med dere denne lille stunden med et ord fra Bibelen og be sammen. Recién hemos llegado de Argentina y creemos que tenemos algo de Dios para compartir con todos ustedes. Jeg har nettopp kommet fra Argentina, og jeg tror at jeg har et ord, jeg har tanker som jeg kan få være med å dele for dere. Y mientras veníamos hacia aquí, teníamos muchas palabras de parte de Dios a nuestro espíritu. Og mens vi var på veien hit og var bedt om å si noen ord her, så var det mange forskjellige tanker som kom til meg. Pero quería compartirles una palabra que está escrita en el libro de Efesios. Men jeg skal dele et ord som vi finner i Efeserbrevet, i det første kapitlet der. Puedes leerlo. Og der står det fra solamente 1:15. Hasta el 20. Efeserbrevets første kapittel, og fra vers 15 og utover, så står det slik. Derfor holder jeg ikke opp med å takke Gud for dere når jeg husker på dere i mine bønner. Jeg har hørt om deres tro på Herren Jesus Kristus og deres kjærlighet til alle de hellige. Jeg ber om at vår Herre Jesu Kristi Gud, herlighetens far, må la dere få en ånd som gir visdom og åpenbaring, så dere lærer Gud å kjenne. Må han gi dere lys til hjertets øyne, så dere får innsikt i det håp han har kalt dere til, hvor rik og herlig hans arv er for de hellige, og hvor overveldende stor hans kraft er hos oss som tror. Med denne veldige makt og styrke reiste han Kristus opp fra det døde og satte ham ved sin høyre hånd i himmelen. Es interesante ver esta palabra de Dios. Det er interessant å se dette ordet fra Bibelen. Porque en la carta a los Efesios tenemos al apóstol Pablo que nos habla de las cosas que él oraba y que él le pedía a Dios. Her i Efeserbrevet så forteller Paulus om hva han ba om og hva som var hans bønneemner. Es importante ver esta palabra. Så det er viktig å se, legge merke til det ordet her. Porque muchas veces nosotros tenemos muchas oraciones. For vi ber ofte mange bønner. Pero es interesante ver que el apóstol Pablo tenía una oración bien clara. Og, men her ser vi at Paulus var veldig klar i sine bønner. Y dice, habiendo oído la fe y el amor que tenía en la obra de Dios. Så han sier at når han hadde hørt om deres tro og deres kjærlighet til Gud. Era un nivel el que vivía la iglesia en Éfeso. Så menigheten i Efesus, de levde i det nivået. A través de la fe, a través del amor. De levde i kjærlighet og tro. Pero Pablo va más profundamente. Men Paulus, han går videre, han går dypere. Dice, estoy orando para que los ojos del entendimiento se abran en ustedes. Han sier, jeg ber om at deres hjertes øyne må åpnes. O sea, que nosotros podemos tener un conocimiento de la palabra de Dios. Så vi kan ha en kjennskap og kunnskap om Gud. Podemos tener un entendimiento de las cosas de Dios. Vi kan forstå en del av det som har med Gud å gjøre. Pero Dios quiere traer un espíritu de sabiduría a nuestras vidas. Men Gud, han vil også gi oss visdom til våre liv. Y es importante en eso, en nuestra vida. Och det är så viktigt i våra liv. Tener un conocimiento de las cosas de Dios. Att vi har kunskap om Gud. Pero Pablo veía como muy interesante el espíritu de sabiduría. Men Paulus var också upptatt med visdomens ånd. Y que los ojos de nuestro entendimiento sean abiertos. Och att vårt inre öga, vår förstandsöga kan bli öppnat. Para que podamos ver la grandeza.
så vi kan se storheten i la herencia que tenemos en Cristo Jesús. Se den arven vi har i Kristus Jesus. Dios quiere revelarse al mundo de hoy. Gud han ønsker å åpenbare seg for verden i dag. Muchas personas piensan que Dios está enojado con el mundo. Mange tenker at Gud vred på verden, Gud sint på verden. Pero el mundo, Dios ama la humanidad. Men Bibelen forteller at Gud han elsker verden. Y Dios ha reconciliado al mundo con Dios. Og Gud han har forlikt verden med seg selv. A través de Jesucristo. Genom Jesus Kristus. Y el Señor nos invita claramente en su palabra, Pablo. Og Bibelen den inviterer oss veldig klart. A que el espíritu de sabiduría opere en cada uno de nosotros. At Guds ånd og visdommens ånd skal virke i hver enkelt av oss. Y yo creo en esta noche. Og jeg tror i kveld. Que nuestra oración también. At vår bønn. Es para que Dios nos dé entendimiento. Er at Gud må gi oss forståelse og forstand. Muchos de nosotros queremos ver el obrar de Dios. Vi ønsker ofte å se Gud virke. Pero Dios quiere que nosotros veamos lo que él está viendo. Men Gud han vil at vi skal også se hva han gjør. Y esto es lo que tenemos que desarrollar. Og at vi kan utvikle det og se hva Gud vil gjøre. No es ver lo que yo quiero ver. Jeg må ikke bare se det jeg ønsker å se. Sino ver lo que Dios está viendo. Men at jeg kan se det Gud ser. Es entender el corazón de Dios. Og forstå Guds hjerte. Es escuchar la voz de Dios. Og forstå og høre fra Gud. Es que cada día se nos vaya revelando lo que Él quiere hacer en el mundo de hoy. Og han ønsker at vi hver dag skal få åpenbaring om hva han vil gjøre i verden nå. Y eso va a venir a través de un espíritu de sabiduría. Og det kommer gjennom en kunnskapsånd. Cuando lo fueron a buscar a José, når de hentet Josef, la palabra de Dios nos dice, så står det i Guds ord, que faraón había tenido un sueño. Så står det at faraón hadde hatt en drøm. Y no encontraba cómo encontrar la explicación o la revelación. Og han forstod ikke hvordan han skulle få vite hva den drømmen betydde. Pero dice que José, men det står at Josef, él tampoco sabía en el principio. Han visste heller ikke med en gang hva det dreide seg om. Pero él les dijo, men han sa, solamente déjeme ir a la presencia de Dios. Men han sa, la meg få gå inn i Guds nærhet. Y Dios le reveló lo que estaba pasando en ese en el rey. Og Gud han viste Josef hva som skjedde med kongen. Y la revelación trajo libertad para la nación de Egipto, trajo sanidad a la nación. Og den åpenbaringen fra Gud, den brakte helbredelse og frigjørelse til hele nasjonen. Yo creo que cuando nosotros tenemos un interés por las cosas de Dios. Når vi har interesse av det som har med Gud å gjøre. Dios nos va a revelar todas las cosas. Så vil Gud gjerne åpenbare for oss. Para traer libertad a las naciones de hoy. For at vi kan være med å bringe frihet. Para traer sanidad al pueblo de hoy. Bringe helbredelse til mennesker i dag. Dice esta palabra. Det står i dette ordet. Alumbrando los ojos de vuestro entendimiento. Så må han gi dere lys i hjertets øyne. Dios quiere alumbrar los ojos de tu entendimiento. Så Gud han ønsker å lyse opp ditt hjerte og ditt forstands øyne. Para que sepamos las riquezas que tenemos de Dios. Så vi kan forstå hvilken rikdom vi har i Gud. Muchas veces nosotros estamos viendo a las naciones, a la tierra. Ser vi på nasjonene på jorden. Y somos buenos para diagnosticar los problemas. Och så är vi flinke att sätta diagnos och ställa diagnoser på problemen. Pero cuando nosotros tenemos los ojos de Dios, men når vi har Guds øyne, y vemos con los ojos de Dios, och når vi ser med Guds øyne, podemos ver la transformación. Så kan vi se förvandling. Podemos ver milagros que el Señor está haciendo. Da kan vi se under som Gud gjør. Podemos ver el amor de Dios que se derrama sobre la humanidad. Och vi kan se Guds kärlek som blir utöst över nationerna. Y yo creo que a través de este medio. Och jag tror att så genom detta medie. Nosotros creemos. Så tror vi. Que el poder de Dios. Att Guds kraft. Puede estar obrando ahora en tu vida. Kan virke i dig och i ditt liv. Puede estar obrando en tu familia. Kan virke i din familie. Puede traerte entendimiento. Och du kan få förståelse och förstånd. Para saber lo que Dios tiene para tu vida. Så du kan förstå vad Gud har för dig. Para tu familia. För familjen din. Para la nación. För nationen. Por eso necesitamos orar para que nuestro entendimiento. Därför så må vi be för att vår förstånd. Se el entendimiento de Dios. Att vi får Guds förstånd och Guds visdom. Como Dios está obrando en las naciones. Och förstå hvordan Gud virker på jorden i dag. Nosotros estamos viviendo un tiempo especial. Vi opplever en speciell tid. Hemos dejado nuestros sueños.
Vi har haft våra egna våra drömmar para que sean los sueños de Dios. Och vi har lagt till sida våra drömmar för att ta del av Guds drömmar. Hemos renunciado a nuestras cosas. Vi har sagt lagt ifrån oss våra egna ting. Para vivir en la herencia que Dios nos ha dado. För att vi kan leva i det Gud har gett oss. Y nuestra herencia och vår arv no es enfermedad. Det är inte sjukdom. Nuestra herencia vår arv no es pobreza. Det är inte fattigdom. Nuestra herencia och vår arv no es el temor. Det är inte frukt. Nuestra herencia vår arv es la salud. Det är hälsa. Es la vida plena en Dios. Det är det fullkomna och fulla livet i Gud. Es la vida de Dios en nosotros. Det är Guds liv i oss. El apóstol Pedro aposteln Peter dice que Dios nos ha hecho participantes. Han säger att Gud har låtit oss få del de su naturaleza divina. I gudomlig natur. Eso quiere decir det betyder que Dios att Gud nos participa a nosotros. Han låter oss få del i. Nosotros no tenemos que hacer nada. Vi tänker inte göra något. Es solamente det bara recibir lo que nos ha participado. Att vi kan ta emot det som Gud har delt ut till oss. Dios nos ha hecho participantes de su naturaleza divina. Gud har latt oss få del i den gudomliga natur som han har. Por eso se nos tienen que abrir los ojos. Och därför så må vi få öppnet ögonen våra. Para ver lo que Dios está viendo. Så vi kan se vad Gud ser. Y le puedo asegurar que la visión de Dios es muy diferente a la nuestra. Och jag kan fortälla att Guds vision den är och det Gud ser det är mycket väldigt forskjellig från det vi ser. Porque Dios está mirando a través del sacrificio de Cristo en la cruz. Porque son Gud ser ting genom Jesu offer på korset. Que todo en Cristo fue restaurado. Att allt blev genoprättet vid Jesus Kristus. Que todo en Cristo fue sanado. Att allt blev helbredet och vid Jesus Kristus. Que todo en Cristo fue reconciliado. Och allt blev också förlikt vid Jesus Kristus. Y por eso creemos. Därför tror vi que toda esta herencia, att denna arven, que toda la bendición de Dios Guds välsignelse ha sido entregada para el hombre, den har blivit gitt oss, para el que puede creer solamente. Och den blir gitt till den som kan tro. Y al que lo puede recibir en su corazón. Och den som vill ta det emot i sitt hjärta. Yo creo que Dios tiene algo para tu vida en este día. Jag tror att Gud har något för ditt liv idag. Y a través del entendimiento del Espíritu. Och genom den ondens förståelse, ondens förstånd och visdom. Puedes recibir esa paz que viene de parte de Dios. Så kan du få del i fred som kommer från Gud in i ditt liv. La fortaleza que viene de parte de Dios para tu vida. Och den styrka och kraft som kommer från Gud till dig. En donde quiera que estés. Oavsett var du är. En donde quiera que estés ahora. Där var du är akkurat nu. Nosotros queremos orar. Vi vill gärna be en bön. Para que tus ojos se abran. För att dina ögon ska öppnas. Y puedas ver la grandeza de Dios para tu vida. Så du kan se den Guds storhet och Guds härlighet för ditt liv. La Biblia nos cuenta. Bibeln berättar att cuando Moisés envió los 10 espías, att när Moses sände ut de 12 spejderna, hay espías que vieron. Där var det någon spioner de drog för att se på det nya landet. Ellos vieron gigantes. Någon av de såg bara någon kämpe. Pero Josué y Caleb. Men de tog Josua och Caleb. Ellos tenían otro espíritu. De hade en annan. Ellos tenían la revelación. De hade uppenbaring. Sus ojos habían sido alumbrado. Och Gud hade upplyst deras ögon. Ellos vieron oportunidades en esa tierra. De såg möjligheter i detta nya land. Ellos vieron riquezas en esa tierra. De såg rikedom där i det nya landet. Yo creo también. Och jag tror que hoy como Josué y Caleb. Att vi som Josua och Caleb, Dios nos está dando nuevas oportunidades. Vill Gud ge oss nya möjligheter. Dios nos está dando un nuevo tiempo. Gud har gett oss en ny tid. Y nosotros estamos viendo las riquezas. Och vi ser rikdomar. Que vienen de parte de Dios para el hombre. Som kommer från Gud och till oss människor. La bendición de Dios a su vida. Guds välsignelse till vår liv. La restauración de todas las cosas. Genupprättelse för alla ting. Y la libertad de la esclavitud. Och frihet från slaveri och träldom. Quiero decirte. Jag vill säga till dig que la paz de Dios, att Guds fred quiere gobernar nuestros corazones, vill regera i våra hjärtan, y que la bendición de Dios, och att Guds välsignelse supera todas las cosas, den går över alla andra ting. Dice la palabra de Dios, Guds ord säger, la supereminente grandeza de su poder, den överväldigande hans kraft är, vår överväldigande hans kraft är. Dios es un Dios de poder. Gud är en mäktig Gud. Cualquier cosa que esté sucediendo en nuestras vidas. Oavsett vad som sker i våra liv. En el poder de Dios. I Guds kraft. Puede ser sanado. Kan man bli helbredd. Puede ser restaurado. Och genupprättad. Y liberado. Och satt fri. Por eso quiero animarte. Därför vill jag
Para que podamos orar juntos en este momento. Para que podamos pedirle a nuestro Dios que los ojos de nuestro entendimiento sean abiertos y podamos entender lo que Dios quiere hacer en nuestra vida. Hay muchas personas que están confundidas. Están atemorizadas. Pero la unción del entendimiento nos revela lo que Dios tiene para nuestra vida. Así que yo te animo en esta hora a que puedas escuchar la voz de Dios, a que puedas recibir una palabra de Dios para tu vida y que tu entendimiento sea alumbrado para una mejor toma de decisiones en tu vida, para una mejor vida que vas a vivir. Dios ha transformado mi vida. Cuando Cristo vino a mi corazón, mi vida estaba inundada del temor, de la angustia y de la tristeza. Pero cuando Jesús vino a mi corazón, mi corazón fue transformado por el poder de Dios. Y no solo mi vida, sino también toda mi familia. Todo mi hogar fue cambiado. Y hoy tenemos una nueva vida en Cristo. Y nosotros creemos que lo que funciona en nuestra casa va a funcionar en toda la nación. Y en toda la tierra. En el nombre de Jesús. I Jesu namn. Amado Dios, declaramos sobre cada persona que está escuchando, que está viendo este programa, que el poder de Dios esté visitándole ahora y que reciba en su corazón el alumbramiento que viene del Espíritu de Dios para que pueda ver la grandeza de nuestro Dios y la vida de nuestro Dios. Decreto sobre su vida paz y libertad y llenura del Espíritu de Dios. En el nombre de Jesús. I Jesu namn. Amen. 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 Ja, da har jeg forflyttet meg inn i studio, og etter hvert så skal vi få lov til å hilse på de første gjestene, som altså er Yngve Reppen og Liv Vinschansen. De er elever, studenter på det som vi nå kaller for Visjon, Bibel og Mediaskole. Og den hadde jo åpning da her i høst, så jeg tenkte vi kunne titte på et lite innslag der i forbindelse med åpningen, og skal vi hilse på gjestene sånn etter hvert her. Er vi i gang med skoleåret 2015-16? Det blir spennende, og vi venter enda flere elever, men dere har kommet. Og vi skal ha en herlig dag her i dag. I dag begynte det nye året ved Visjon Bibel og Mediaskole på Visjon Gjestegård i Hokksund. Om lag 30 studenter fra inn- og utland var til stede når Jan og Inger Hanvold og rektor Arne Pedersen åpnet det nye skoleåret. Vet du hva livet har lært meg? Det beste det er å komme opp. Prise Herren og få seg en dusj. Og kjenne det at det blir som å slå på en bryter, altså. Enn å ligge der i senga og digge seg selv. Å, jeg har det så vondt i dag. Jeg er så deppa. Ja, men dere, det er sant. For hvis vi står opp, vi kan gjøre noe med det. Vi gjør ikke noe med det hvis vi bare blir liggende i senga. De nye studentene gledet seg stort til å ta fatt på det nye året med dyptgående bibelundervisning, bønn og undervisning i media. Ikke alle studentene har ankommet til første skoledag, men de som i dag begynte det spennende året på Visjon Bibel og Mediaskole, så ut til å kose seg og fant fort tonen med hverandre og lærerstaben. Rektor Arne Pedersen har store forventninger til det nye skoleåret. Jeg ser mest frem til hva Gud kommer til å gjøre i den enkeltes liv gjennom Guds ord som blir plantet inn i dem, og at de blir løftet opp og får se hva de er i Jesus Kristus. Jesus! Jesus!
Ja, her så vi altså åpningen på Bibelskolen, og Arne Pedersen, rektoren på Bibelskolen, han hadde forventninger, og jeg tipper at studentene har det, hver enkelt også. Og nå sitter jeg da med Liv Vinsjansen og Yngve Reppen her. Velkommen skal dere være. Takk for det. Takk for det. Dere har jo vært med helt fra starten av, nå på starten av dette året på Bibelskolen. Ja. Og dere har forventninger til hva som skal skje i løpet av året. Amen. Altså, jeg har jo fått litt sånn peiling da, Yngve, på at da det gjelder deg, så har du jo, du kom jo med noen krykker på Bibelskolen, du. Ja. Kan du fortelle litt grann om hva som har skjedd med deg så langt? Ja, det, jeg ble, for å si det sånn, jeg vet ikke om, jeg ble vel forsøkt. Jeg vet ikke hva som har skjedd helt riktig, for å si det rett ut, for det at jeg ble antageligvis dyttet eller ramlet ut for, jeg vet ikke hva som skjedde, om jeg ble dyttet eller ramlet, jeg vet ikke, men det var i hvert fall, jeg ble dyttet fra tredje etasje da, så det var 8 meter rett ned i asfalten, så jeg knuste både knene, lårene, bekkene, brakk ryggen, brakk nakken, brakk begge hendene, 5 ribbein og på lungen prolapsa, og det ene øyet delte seg i 2, og ja, skallen sprakk, og blodansamlingen i hovedet, og sånn at øyet ble presset ut hele tiden, så den holdt jo på å tyde ut, og, men ja, i dette fallet da, så må jo Gud ha vært med, for det at, ja, jeg, hvordan går han å overleve noe sånt, det skjønner ikke jeg, men ja, bare etter 3-4 uker på sykehuset da, så hadde jeg, så Gud har vært med hele veien, for det at ja, et med sånne lårene brekt og knærne ødelagt, og ryggen brekt og nakken, altså, ja, ryggen og bekkene brekt og alt sånt, og så når jeg kastet krykken etter 4 uker på sykehuset, så stod de bare med store øyne og sa, nei, dette her fikk jeg ikke lov, nei, dette her var helt umulig, dette her kunne ikke gå an. Så kastet jeg krykken, og så gikk jeg frem og tilbake litt, og de bare sto med åpne øyne, og ja. Nei, dette var, for det tok normalt 7-8 uker før noen ting, før beina, spesielt lårbeina, som er de største på kroppen da. Ja. Så dette, de forstod ikke hvordan dette her kunne gå an. Og allerede da hadde øya, de hadde ikke hatt noen inngrep på øya i det hele tatt, men resten var jo operert på sykehus øya og sånn. Ja. Men altså, det fikser seg bare seg selv. Og jeg var pekt oppover, jeg. For, ja. Men de kunne ikke tro det, at jeg kunne gå. Det var ingen som skjønte noen ting. Og ja, denne her armen her, det var etter to uker så kunne jeg fjerne gipsen på den allerede, og ja, du sa jo det at det brekte de opererte, og så at, da så jeg kunne, ja, drikke og gjøre ting med den hånden allerede. Og, ja. Men denne her falt jo rett av da, sånn på den, som du ser, så brakk, ja, du ser jo etter årene, at den, ja, ramlet bare av, så den festet de på plass da, så 5 jernpinner inn her, han er gjennom her, så den, den er enda litt sånn, og nå var det noen som bar for meg her, for hun fikk jo bare herte for, inntil for en uke siden, hun, ja, lukket henne. Men så var det noen polakker da på Bibelskolen da, som bar for meg, og de så ropte de en gang til, så bar de en gang til Gud, og så, nei, det var ikke noe som skjedde, så ville de be en gang til, og så var det ikke noe som skjedde da heller, og så begynte de plutselig å rope til Gud, ja, på utsida hovedbygget da der oppe. Så ropte de så til Gud, og så plutselig så prøvde jeg en gang til, så plutselig så gikk han 2 centimeter lenger inn, så nå ser du det kommer en gjeng der. Så jeg har tro til at Gud skal, at jeg skal få, den skal bli helt i orden denne. Jeg er helt sikker på at alt kommer til å bli bra på denne. Så da ulykken skjedde, Yngve, så, ja, ba du til Gud, og så vet jeg at du hadde forbedere, ja, som ba for deg. Ja. Så Gud svarer på bønn. Amen. Amen. Ja. Ja, Liv, du hadde ikke sånt et handicap da du kom på Bibelskolen? Nei, det hadde jeg jo ikke. Hvilke forventninger har du til dette året? Ja, egentlig så, jeg har store forventninger. Ja.
Därför att ja, när det är Gud som har sänt mig hit då, så ja, då vet jag att han har spännande ting. Inte sant? Ja. Hur upplevde du liksom detta med tilltalen från Gud att du skulle dra på vision på bibelskolan på mission? Ja, visions? Det var lite ja, du kan säga det var verkligen oväntat. Och det var ganska sent egentligen, så du kan säga att det var i mitten på augusti. Ja. Så sitter jag vid datorn och satt och ja, men så hade jag på Vision Norge. Ja. Och jag hade väl hört lite grann att det var något med media eller sånt där, men jag hade inte tänkt något på det. Men så plötsligt medan jag satt och jobbade på ja, på datorn egentligen då, så var det som ora bara kom. Ja, när de sa liksom det här media. Ja. Ja. Och plötsligt så hörde jag liksom bara det, och så kände jag ju att det började att bränna i mitt hjärta. Jag ser det. Och så sa jag, pappa, vad menar du? Ska jag dit? Och det blev så spännande. Jo, och då förstod jag det. Jag kände att det fortsatte att bränna. Så då ringte jag och pratade med rektor. Ja, Arne Pedersen. Ja, Arne Pedersen. Och då sa jag, ja, jag hade tänkt att gå medialinjen liksom. Ja. Och, men då sa han, ja, sa han, media det kan man ju egentligen välja bort, men bibelskolan, den hänger ju samman med media. Ja, då. Ja, ja. Jaha, sa jag liksom. Ja, så det var ju liksom ändå lite oväntat, för jag hade inte riktigt tänkt på att gå bibelskola då. Nej. Liksom sån va. Men så, så hörde jag saken att ändå då, så jag skrev ju sån här söknad, men jag bara tänkte liksom, ja, jag sänder ju in då. Men så fortalte jag till någon det här då. Så tänkte jag, det blir väl kanske icke. För det är ju liksom, han sa egentligen då att det skulle ta ett år media då i så fall. För att få utbyte då. Ja. Bra nog liksom. Och sån. Och medan jag skulle fortälla till den här och säga liksom, ja, så det blir väl ingen då. Så talte bara Gud, min pappa till mig och sa, men så sa han, liv, sa han. Ja. Och så kände jag det brann i mitt hjärta igen. Och så sa han, jo, men han har sänt mig för, alltså på platser sån. Och jag har liksom, jag har känt att jag blir ända mer, liksom bara fått ända mer liv. Och att det har varit en mening i det. Så plötsligt så bara sa han det, ja, men jag ska själv undervisa dig, sa han. Ja. När du är där liksom. Jag ska själv, åh pappa, liksom. Ja, då blev det väldigt spännande alltså. Ja. Ja, det är spännande. Så det att få undervisning av den helige ånd, så var enkel kan få akkurat det man trenger. Då vet jag att det är allsidiga lärarkrafter som dere får stiftet bekjentskap med i løpet av skoleåret. Hvordan kom dette med att du skulle gå på bibelskole da, Yngve? Nej, det är ju något jag snackar med min åndelige far då, han Jan Hans Gabrielsen, i løpet, noen få ganger i løpet av et par år då. Ja. Men etter, ja, jeg hadde jo vært borte i 3 dødsulykker i løpet av et år nå. Oi. Med bilulykker og mopedulykker også, ja, så det at, men Gud har reddet meg hver gang, så, men jeg brakk jo lårene og knærne i bilulykker også, så dette blir jo brekt opp igjen da. Oi, så det at, er jo, det er jo omtrent det skinner og skruer opp gjennom hele greia, men Gud er god. Han er, men du har ikke noen smerter? Nei, jeg har litt smerte ennå, det har jeg. Det har jeg, men litt smerte man tåler. Det, ja, men du tåler det. Ja, men så kom jeg opp til så var jeg oppe, kom jeg og pratet med Jan Ernst igjen da, etter dette fallet. Ja. Så säger han, och jag liksom förstod nog att Gud skulle bruka mig, och så säger jag, jag är med också med den här bibelskolan då, så jag hade ju lägenhet i Lyngdal och massa ting, och jag var inte så, jag vet inte, visste inte, så säger jag, jag kunde gå, tänka mig att gå på den andra skolan då, för jag hade fått lite pengar och så hade råd att gå på den andra skolan. Ja. Men så säger jag, kan du inte ha leilighet här och grejer och gå på skolan, det blir väldigt dyrt det, så men så startar jag den andra ballen då, skulle jag säga, jag började ringa till någon folk och grejer, och så plötsligt så fick jag sagt upp leiligheten då, och så fick han folk hjälpa mig att få rydda ut alla möblerna och få placerat det i en plats, och så
Och så jag bad, ja, och så gick det tre dagar, ja, nästan fyra dagar, så hade han kört mig upp på bibelskolan och där så så satt mig på bibelskolan då jag snackade om färdiglagt i hjärnan, säger han då, så låg mig lite om men ja, men alltså, efter jag sa ja att jag ville gå på bibelskolan så ordnade han det, så ringte han upp och snackade med dessa folkarna på bibelskolan och han kände ju dig från förra. Ja. Ordnade dig, så ja. Så han hjälpte mig då för att komma in på skolan då, för jag, så jag fick plats då, och så ordnade han sånt att ja, allt gick bara så fort att det var, ja, efter fyra dagar så sa jag på skolan att jag hade sagt ja till Jan Ernst att jag ville gå på skolan då, så plötsligt så sa jag på skolan då, och har ja, så kan säkert inte vara frälst i 12-13 år nå, det har jag, men jag har aldrig gett Gud allt. Nej. Det har jag inte. Jag har gett han 70% för sig det sånt, men jag har ville bara hålla något för mig själv, sånt som rögon och forskjellige ting. Ja. Det kommer lite tillbaka till akkurat ja. Det där att ge Herren allt, det ja. Att Jesus både blir frälser och herre, att amen. Han blir chefen. Amen. Det är väldigt viktigt. Ja. Men det ska vi ta lite efterpå. Ja. Men det som slår mig det är att dere begge to hade löse tältplugger för att bruka det bildet. Mm. Dere, da dere upplevde att Gud talte så var dere villiga att handla. Ja. Ja. Men, ja, jag vet inte om jag ska säga det nu eller om jag det jag levde ju ett väldigt hårt liv i min ungdom då, för att säga det sån. Jag havnade ut på väldigt galna spår och började med narkotika och dritt, för att säga det sån, rätt ut. Och ja. Jag levde där i 15 år. Och det att tro, det är ju det samma som att ha tillit både till Gud och till Guds ord. Det är också att ha lydighet till ordet. Och det och vara, ja, det är en annan ting också, men det glapp ut akkurat för ögonblicket. Tillit, lydighet och trofasthet. Alla de tingene där, det innebär tro på gresk faktiskt. Jag kan inte gresk, men jag har hört om folk som kan gresk, som har fortalt mig detta här. Och det är väldigt viktigt att få tak i detta med troen, för det står ju det att utan tro är det omöjligt att behaga Gud. Amen. Ja. Men de som ska vara Gud till behag må tro han. Amen. Mm. Och det var det dere gjorde. Det var både lydig och dere hade tillit till att det var han som talte. Ja. Och det är en fördel att ha lärt Guds stämme och känna, så man vet att det är liksom inte egna påfund, men det är Gud som talar och då ger vi respons. Amen. Amen. Ja. Du nämnde ju Yngve att tidigare du har varit frälst en 15-16 år, då tog du emot Jesus som frälser. Ja. Men så hade du väl inte helt gjort den till herre på alla områden i livet? Nej, jag hade inte det. Jag drog faktiskt med mig lite av stoffet in i frälsen, för att säga det rätt ut. Ja. Pillmissbruk och lite sån forskjellige ting. Och det blev inte någon särlig grej på det? Nej, det gjorde inte det. Men det gick en 3-4 år faktiskt som jag gjorde det med. Drog med mig in det i frälsen. Ja. Så det att, men vet, Gud jobbar på, Gud jobbar på en sida han. Ja, han gör så, det. Som jag inte var klar över. Så det att, men, Och det är inte så att han bara feirar banen, men han lockar och drar dig ja, till att du ska skönja ditt eget bästa. Hela tiden kände jag en dragning, helt ja. Sen blev falsk. Ja. Det är ju en kärlekskraft som drar ja. Dig. Ja. Han har skapat dig i sitt bilde, och så älskar han dig med en evig kärlek. Han önskar bara att du ska komma in i de färdiglagda gärningen som han lagt färdig för världens grundval blev lagt. Ja. Det är då det börjar att svimla lite för oss, vet du. Mm. ja. Ja, Liv. Du har ju haft befattning med media till en viss grad tidigare också. Du har drivit lite med regi och har du varit något på kamerabruk och sånt nu också på TV? Ja, inte mycket egentligen då, men det var en tid. Jag var en kort stund i Bergen då, ja. På någon som heter pionjärkurs. Ja. Så då valde jag också kamera. Ja. Men tror du inte det att din naturliga intresse för det, att Herren liksom sörget för oss att lägga den helige ånds tyngde på dig, akkurat med tanke på det att jo, jag har en uppgave till dig inom media.
Ja, alltså, jag är väldigt upptatt egentligen. Du kan säga att den helige ande får förmedla på det sätt som han vill och att han får bruka. Ja, om det är både i media, han får bruka egentligen på vilket sätt han vill, vad han vill. Mm. Men att det är så viktigt att det är den helige ande som har monopol. Ja. Också på tv-stationerna. Som kristna tv-stationer. Ja. För det som Gud och pappa sa till mig att det finns vinklar till och med som vi inte har sett. Ja. Det finns spännande ting som vi kan se. Jag vandrar med Herren, den är spännande. Ja, det är också det att vi kan ha tillit och trygghet för det att han vill oss alltid det bästa. Också för oss som också gavner Guds rike. Ja, hur många är det på bibelskolan nu? Nu är vi väl, närmare 30 tror jag det var, men det var snack om att det skulle vara upp till 35. Ja, akkurat. Och dere bor uppe på gästegården. Ja. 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 Och där får dere god förplejning. Ja, väldigt det är väldigt god förplejning. Ja. Och så är det nog väldigt god mat också. Väldigt god mat. Ja. Väldigt god mat. Det måste vi se. Och så är det nog med det att när man är i en bibelskola och Herren börjar kanske att pirka bort i enkelte ting som han gärna vill att du ska lägga till side, så får du en liten test också vis-à-vis dina medstudenter att det kan vara ting som du kanske irriterar över eller dem irriterar sig över ting med dig, men att man lär sig att i kärlek till att liksom omgås varandra. Amen. Och respektera varandra, tänka väl om varandra och be för varandra. För det har bönemöter också på morgonen, vet jag. Ja. Det har. Starta dagen med bön. Ja. Och så så går det på skolan alltså fram till klockan 12. Ja. Och så är det lunch och så är det praktiska uppgifter. Mm. Ja. Vad har du drivit med till nå liv på de praktiska uppgifterna? Nej, det praktiska, då har jag varit mer sporadiskt bara och hjälpt till lite med att göra rent och lite forskjellig sånt. För jag visste att när media kommer så blir det så mycket, så media satte igång den här ukan. Akkurat. Och så kommer jag vara med efter vart nu i lovsången. Så. Ja, se det. Och du då, Yngve? Jag har varit med om, på grund av skadan då, så har jag inte varit med, kan jag inte löfta så mycket ting och göra så mycket, men jag kan... Jag har jobbat en del som malare för då, jag har malt en del för Svein och malt någon sån plogat som de plöjer ågaren med och så och några olika ting runt som på gården då som ska malas då, så har jag stått för det då. Riktigt. Ja, och så ska det kanske lite ut i evangelisering på gator och streder efterhvert. Ja. Och nu har ju vi startat upp Vaffelkirken. Har du hört om Vaffelkirken? Ja, jag har hört om den. Så kanske dere också tar en tur på torv och steker vafflor och får fina samtal med folk. Så dere är en välduft och vafflorna skapar en välduft, så det blir dubbelt salvelse då, vet du. Amen. Så där ser vi Vaffelkirken för vi har fått dekorerat den helt färdig. Men nu skulle den vara klar, så vi ska på Bragernes torg nu på lördag då, från klockan 10 till klockan 4. Okay. Så då blir det steking av vafflor och förhoppningsvis fina samtal med människor på Bragernes torg i Drammen. Ja, så ni har förväntningar till det som ligger föran nu då detta år, skönjer jag. Helt klart. Ja. Absolut. Gud har stora planer. Amen. Ja, för hvis vi ser denna utdannelsen som dere nå gör dere klar för att ta emot. Och vi ser vilken tid vi lever i. Så ser vi det att vi har inte så lång tid igen. Snart så kommer Jesus tillbaka. Ja. Och där är det viktigt och sånt som du var inne på, Liv, du nämnde detta här med media och det att budskapet kan förmedlas på flera måter, på flera plattformar och få detta ut till människorna. Och idag så är ju ungdom och sånt är ju upptatt av dessa dubbedittna sina med smarttelefoner och laptoper och elektroniska media. Så det är ju härligt det att Vision Norge också kan sända på webb-tv. För då kan vi ju nå fram
over hele verden. Ja. Og det er sterkt når sannhet og liv går ut. Ja. For det er jo egentlig, du kan si kamera også, altså det er jo et mektig våpen. Veldig mektig. For sannheten. Ja. Så når det er både sannhet og liv, ja, da blir det sterkt. Ja, visst. Amen. Ja. Amen. Amen, amen. Mm. Ja, så det du har lært, Yngve, det er det at det lønner seg å gi 100% ja, av livet. Det kan jeg love deg å merke, ja. Ja. Så du vil ikke prøve å ta tilbake noe og prøve å ordne opp litt selv etterhvert? Nei, ikke noe, nei. Nei. Alt ligger på Herren nå. Ja. Ja. Og det står jo det i Korinterbrevet også, i det 4. kapitlet, at vi tilhører ikke lenger oss selv, men Gud har kjøpt, Jesus har kjøpt oss til Gud med sitt eget blod. Ja. Og det er litt befriende dette, at ikke vi eier oss selv lenger, men at det er Gud som har overtatt eierretten, ja, fullt og helt. Slipp oss lide så mye. Ja, det var det. For det vi kan få til i egen kraft, det skaper jo i grunn bare problemer. Ja. Og frustrasjoner. Ja, ja, det gjør det. Ja, så da skjønner jeg det at forventningene hos dere begge to er, de er på topp. Det er det, ja. Ja, ja, absolutt. Store forventninger, ja. Og det kan jo være noen som sitter og tenker litt på, kanskje jeg skulle henge meg på et lite studie i dette med Bibel og så videre, og media. Det tror jeg anbefaler, ja. Det... Så da må de jo bare søke Herren da, og kjenne. Du kjente at det begynte å brenne i ditt hjerte, og du også fikk en innskytelse at jo, nå må jeg så komme av gårde. I løpet av 4 dager så var alt gjort klart. Ja, det var alt, ja. Ja. Så ja, så da er jo bare fryd og gammen alt sammen da. Ja, nå er det det, ja. Kan dere si noe om hvordan dere har opplevd undervisningen så langt? Ja, det er mangfoldig. Mangfoldig, ja. Kan man si. Ja. Ja. For det er jo sånn at på dette legeme som vi beskrives, det er jo Jesus som er hodet, ja, han er på toppen, og så er vi lemmer på hans kropp. Mm. Og like på samme måten som lemmene er forskjellige, så er det også da forskjellige lærekrefter som vinkler ting fra forskjellige sider. Mm. Og dere har jo blant annet hatt Mark Sartin, vet jeg, som har fått et kall for Norge og sørger for at Norge kommer på kne for Gud og begynner å be. Ja. Mm. Så det er dere med på bønn for alle dere. Jeg har ikke selv gått inn i selve. Nei. For da, ja, man binder seg jo til noen ting. Ja, så det er viktig at man kjenner hver og en. Ja da. Hvordan er det med deg, Yngve? Ja, nå fikk vi just noe bønnelyste for Norge og hele Norge. Ja, visst. Så det var jo det som skjedde i fjor også på samme tiden, at i løpet av oktober så ble hver eneste person i Norge nevnt med navn. Mm. Og det gjentas altså i år. Ja. Så vi har jo også fått våre bønnelister hjemme, så vi løfter frem både norske navn og utenlandske navn. Ja. Så det tror vi skal gjøre en veldig, veldig innvirkning. Og senere i kveld så får vi også besøk av Gabi her inne i studio. Han er jo fra Argentina. Mm. Og han har også da fått lagt dette med, og de i Argentina da, i denne menigheten, har fått lagt Norge på sitt hjerte. Og de kommer her for å inspirere til bønn blant annet, og motivasjon. Så pappa Gud, han har nok en spesiell plan for Norge. Ja. Og dere er to som har sagt ja. Ja. Vi ønsker å gå inn i de ferdiglagte gjerningene som du har for oss. Og så kan vi ha forventning til at han virkelig ordner opp og gjør tingene på beste måte. Ja. Ja, men da står det igjen bare å ønske dere Guds rike velsignelse i dette skoleåret, og ønsker dere alt godt. Takk for det. Så takk for at dere kom til studio. Ja, da har vi fått nye gjester på plass her i studio, og jeg behøver ikke engang å se i mine papirer hva disse gjestene heter, for en gang jeg ser disse ansiktene, så ser jeg kjære venner. Velkommen, Solfrid og Roar Eriksen. Tusen takk for det, Per. Vi pleier jo å kalle deg bare Sol. Ja.
Og vi kjenner hverandre gjennom mange år nå. Roar traff jeg vel først da. Det var like etter jeg var frelst, tror jeg. Ja, du var ganske ny frelst. Ja. Men du hadde samme brand i hjertet da som du har nå. Ja, men du tenk på det. Det er et verk av Herren, det. Ja, det er bare Gud. Ja. Ja, det, jeg må si, det begeistrer meg, Per. Det må jeg si. Og hver gang vi treffer hverandre, så kjenner vi det at denne illen vekkes opp, og kjærligheten også i mellom. Ja, det er sant. Ja, det er jo fantastisk. Det er sant. Det er, se hvor de elsker hverandre. Det var jo omkvedet de første kristne hadde også. Ja, det var det. Ja, nå hørte vi Yngve. Han hadde jo vært igjennom en ganske turbulent, vanskelig tid. Yeah. Han fortalte han hadde gitt 70% av livet sitt til Herren, og det var en dårlig uttelling på. Ja, det er. Men dere som ganske unge, dere ga 100%. Ja. Dere ville tjene Jesus. Ja, vi gjorde det. Og så kom tiltalen. Hadde dere liksom da misjon i hjertet? Fra i utgangspunktet lå det der og ble bare en sånn en. Hvordan var det med deg, Sol? Det lå der fra jeg ble frelst, faktisk. Ja, og det var da du var hvor gammel? Da var jeg 17. Ja. Ikke fylt 17. Nei. Så da tok du en bestemmelse for Jesus. Mm-hmm. Og begynte det da liksom dette med misjon å bli lagt ned som en sånn tanke? Ja, det var liksom... Jeg måtte jo tjene Jesus. Ja. Det var liksom ikke noe annet. Nei. Nei, det var det. Ja. Og du da, Roar? Jeg opplevde vel at det lå et kall i hjertet mitt til å tjene Jesus. Ja. Jeg ønsket å tjene Gud, og vi var en par, tre kamerater som sang litt, og vi tenkte kanskje vi skulle synge litt. Og, ja. Og jeg følte at misjon det var litt sånn fjernt fra meg, for jeg syntes det var... Jeg så veldig sånn opp til misjonæren og tenker, det er for stort, liksom. Ja. Men så kom Gud. Ja. Så kom Gud, rett og slett. Og... Hvordan kom han? Talte han? Da hadde vi fått følge, og vi hadde satt på oss ringer. Ja. Og vi opplevde at det var Gud som hadde ledet oss sammen på en veldig spesiell måte, så vi var... Det kjente jo at det var Herren. Ikke sant? Så vi forlovet oss etter noen få måneder, så forlovet vi oss visst at vi skal leve sammen. Ja, så flott. For det var Gud. Og så var vi på Hedmarktoppen. Ja. Og der var det jo, den tiden så var det fredagskvelden, fredagen var misjonsdag. Ja. Og på fredagskveldene så var det, da var det liksom misjonærer fra hele verden som kom og brakte frem hilsener, og noen kom i sånne spesielle drakter. Og, ja. Og så var det veldig misjonsstemning. Og så satt vi der og hørte de fortalte, da, for da brakte de liksom hilsen fra forskjellige land i verden. Og vi syntes, ja, men så fint. Og det var godt å høre, og det var, men det var liksom bare sånn. Ja. Og så sto det frem igjen og fortalte at han hadde vært i Argentina. Ja. Og så sa han at i Argentina, det vi trenger, det er unge mennesker som er villige til å gi sitt liv for Jesus. Ja. Og tjene Jesus. Og i det han sa det, så bare kjente jeg for min del, som om bare liksom var en eksplosjon i hjertet. Og så opplever altså Sol det på det samme tid. Ja, sanksjonerer hos deg, Sol. Begge to, ikke sant? Så vi bare tok hverandre i hånda og kjente at Gud talte til oss. Ja. Der og da, og planta Argentina ned i vår hjerte. Nei, Gud så stor, så han gjør det på forskjellige måter. Ja, men det er så spennende å høre. Ja, men det er jo fantastisk. Og for oss var det spennende, og det var fantastisk. Og liksom, det var dere var jo med i menighet på den tiden. Gjorde dere da liksom klart for menigheten at det var lagt ned noe i hjertet? Vi ventet jo en par, tre år, tror jeg, før vi gjorde det i menigheten. Vi gikk og bar på det. Vi bar på det, ja. Og så var vi med og tjente Gud der hvor vi var, da vi var da. Ja. Og så gikk det 2-3 år, faktisk. Og så var det på et menighetsmøte, et årsfest, husker jeg. Ja. Så fortalte vi, sa vi i menigheten, vi ønsker bare å få dele en ting, og det er at vi opplever at Gud har kalt oss til misjon. Ja. Men da var det liksom ikke noen... overraskelse eller noen bombe, for da var det bare ventet på at vi skulle bekjentgjøre det. Endelig! Ja. Vi var jo veldig unge da. Vi var jo så unge. Ja. Hvor gamle var dere? Altså, vi var jo 18 når vi opplevde Gud la dette ned i våre hjerte. Ja.
Og vi var vel 21 når vi bekjentgjorde det da i menighetene. Ja. Og vi reiste ut til Argentina, så etter at vi hadde bekjentgjort det, så var vi jo da, ble vi anbefalt å gå på bibelskole, så vi gikk i Trons Bevis. Ja. I Saronsdal. Og når bibelskolen var slutt i 1970, i august måned hadde vi avslutning, i september måned så dro vi til Agore til Argentina. Ja. Utsendt fra menighetene i Kolbotn og Enebakk. Ja. Og da var det ingen vei tilbake. Da var vi der. Så det var veldig, veldig, veldig spesielt. Dere kom ikke til La Bolaie, hvor dere kom til å tjene lengst der mens dere var i Argentina, men dere kom til en stasjon først, gjorde dere ikke det? Jo. Altså det, vi kom til en by, ja, som lå cirka 20 mil fra La Bolaie da, men vi visste jo ikke om La Bolaie da. Nei. Vi kom til Rio Cuarto, og der var vi 2 år. Ja. Det var jo ikke noen misjonsstasjon i den forstand da. Nei. Det var ikke det, men vi bodde jo da og hadde kontakt med norske og svenske misjonærer i, ja, denne byen. Ja. Og vi kjente jo liksom at det er ikke her vi skal være. Nei. Så vi måtte videre på en måte, og vi spurte jo faktisk menigheten etter et år om vi kunne få lov å flytte på oss, for, ja, da hadde vi jo på en måte lært, ja, lært litt. For dere måtte jo lære spansk. Ja. Ja, det gikk jo i spansk der i Argentina. Det gjorde det. Og vi kom jo dit uten å kunne noe spansk, kan du si. Men jeg tror Gud var veldig god med oss. Jeg tror Gud var veldig god, for det at etter et halvt år så faktisk tok vi ansvar for en utpost, og da gikk det jo bare på spansk etter det. Så etter 3-4 måneder så vittnet jeg, husker jeg, på spansk første gangen, og så da var det bare å komme i gang og gå i gang. Ja. Og da var vi, men så var vi da i Rio Cuarto, og i 2 år ble det jo da. Ja. Men det som lå i vår hjerte, det var det som Paulus sier i Romerbrevet 15, så står det at Paulus han sier, mitt mål, sier Paulus, eller jeg la min ære, sier han, i å forkynne Kristus der hvor Jesus Kristus enda ikke var nevnt. Ja. Så vi kjente det var det som lå i vår hjerte, å komme til stedet hvor det ikke var noen menighet fra før. Nei. Pioner. Ja, det var noe med det. Ja. Altså, det er jo det som vi forbinder med en apostel eller en misjonær. Det er jo samme betydningen av det. Det er bare litt forskjellig språk, er ikke det? Jo, da, det er jo det. Og dette at apostelen, han brøyter nytt land. Og det var det han hadde lagt ned i dere som unge mennesker. Det var det. Og jeg tenker da dere forteller at Gud er nok såpass smart at han tar oss før vi liksom stivner til i formen. Ja, det er sant. Mens vi enda er unge og fleksible. Det er helt sant, altså. Det er helt sant. Ja. Vi hadde ikke gjort det i dag, som vi gjorde den gangen. I dag hadde vi stilt så mange spørsmål og tenkt oss om så mye. Men da bare gjorde vi det, og vi var jo da... Men aldri tvil, vet du. Nei, det var ikke tvil. Nei, og vi var 25-26 år når vi da dro til La Bolaie helt alene. Ja. Og det er klart at vi ser i dag ungdommen på 5-26 år, så tenker vi, oi, ja. Vi var så unge. Og ja, vi hadde jo 2 barn allerede. Dere hadde allerede 2 barn, ja. Ja, tredje var på vei da. Ja. Ja. Og i La Bolaie, hva møtte dere der? En by hvor det ikke var noe. Nei. Ingen virksomhet, ikke noen menighet. 17-18 tusen mennesker, ja, bodde der, og... Vi fikk kjøpt hus, det var bare helt et Guds under. Fordi vi hadde jo egentlig ikke råd til å leie noe. Nei. Men så pappa og mamma, de var ute og besøkte oss. Ja. Og så var de så smarte at de kunne dra hjem og be om å få lån i banken hjemme, med at barnetrygden, som vi da hadde krav på, ja, den skulle gå da til å betale det huset. Så vi fikk jo flytte inn i et helt nytt hus. Så herlig. Det var veldig deilig. Og det var ferdig akkurat da. Ja. Så Gud hadde ordnet det. Stod og ventet på oss. Stod og ventet. Du... Ingen hadde bodd der. Det er fantastisk. Og det huset bor jo da Gabi og Adela i nå. Ja.
Så. Ja, nå skal vi jo få Gabi inn her etterpå, og han har jo med seg eller, kona si også denne gangen, har han ikke det? Ja, hun kommer. Hun kommer sammen med de andre fra Argentina. Vi kommer inn på det der med dette teamet fra Argentina. Mm. Jeg synes det er så spennende, men det må vi gjemme litt av spenningen til etterpå. Men altså, da begynte dere en virksomhet der, og hvordan var den ringe begynnelsens dag vi Roar. Du, det var sånn at jeg begynte rett og slett med å gå fra hus til hus og banke på og presentere oss og si at vi var kommet for å forkynne evangeliet om Jesus i byen deres. Ja. Og det å delte ut litt litteratur og forskjellig. Samtidig så fikk vi tak i radioprogram og sendte på den lokale radiostasjonen. Se det, ja. Slik at når jeg kom rundt, så sa jeg hvem jeg var, og da sa jeg, er det du som har de programmene på radioen? Ja. Ja, det er det. Ja. Og så var det en sånn liten begynnelse om bygging der. Da. Ja. Og så på min vandring rundt i byen, så møtte jeg på noen som hadde kommet fra andre steder, som var troende. Ja. Og så hadde vi første møte hjemme hos en fattig familie i utkanten av byen. Ja. Der begynte det. Og fra der så leide vi da noen små lokaler og litt større lokaler etter hvert. Ja. Og så må vi jo etter hvert fortelle litt om lokaler som vi har der ute i dag også, som er bare et fantastisk under fra Gud. Ja. Og så har det vokst. Og fra å oppleve at det var møte hvor vi var alene, vi to med barna, ikke sant? Og hvor vi skulle både ledemøte og synge og preke og komme frem til forbønn. Og ta opp kollekten. Og ta opp kollekten. Og gi kollekten. Og gi. Ja. Så det var spennende og tungt og tøft. Ja, jeg sitter her altså med misjonærekteparet Solfrid og Roar Eriksen og får høre spennende historier fra en menighetsplantning i Argentina i en by som heter La Bolaie. Og Solfrid, da man blir kalt som misjonær, så går det på kulelager alt sammen av seg selv, gjør ikke det? Ja, det kan du tro. Det er litt sånn grusvei og humpete vei av og til. Jaha. Ja. Neida, det har vært tøft, men det har vært, man glemmer jo mange ganger det som har vært veldig vanskelig. Ja. Jeg tror vi er skapt sånn. Ja, heldigvis. At vi husker det som er bra. Ja. Og så har vi glemt det som kanskje, ja. Men det var tøft. Ja. Det var kjempetøft. Men Roar, da du, vi mannfolk, vet du, vi går på med krom hals, og etter hvert så føler vi at vi kjører hu i veggen. Da er det godt med en kvinne ved sin side, en hjelper. Du, det er veldig bra. det hadde ikke gått veldig bra uten. Så, nei. Ja da, så vi er veldig glad for det. At Gud har, vi opplever det at Gud han både ga oss til hverandre, og han kalte oss. Vi opplevde begge på samme stund at vi fikk det kallet lagt ned i våre hjerter. Ja. Og det har vært naturlig at vi har stått sammen i den tjenesten. Ja. Så det er vi takknemlige for. Så Solfrid har vært til en sterk og god støtte. Det må jeg si. For en misjonær. Ja da. Og hun er en herlig kvinne som Gud ga meg, og det må jeg si. Og en helhjertet og flott jente. Ja. Dame. Herlig. Ja da, og hun, som jeg nevnte for deg, så hadde hun en sterk opplevelse hvor kanskje Gud minnet henne om ting, og da ordene i hennes hjerte. Ja, dette med Guds ordet, da du står i kamper, og da Guds ordet kommer, hva har det gjort med dere og med deg, spesielt da du fikk dette Guds ordet som jeg vet du fikk? Det snudde jo opp ned på tankene og på situasjonen, egentlig. Ja. For det ble på en måte en ny giv. Ja. Fordi at det, du vet, når du går på en vei, og du kjører på en vei, og så dukker du opp sånne skilt av og til, hvor det står lille skiltet, hvor du er på rett vei, ikke sant? Ja, kanskje. Ja. Og så er det så veldig lenge til du ser det kjempestore skiltet. Ikke sant? Ja. At nå er du der. Ja.
Og det var vel kanskje en sånn en periode for oss at vi tenkte at nei, dette går ikke, vi gir opp. Det har gått feil, kanskje. Kanskje vi har tatt feil. Da kommer tankene. Kanskje vi skulle, og så fikk vi et tilbud, holdt jeg på å si, eller et kall, til å overta et sted i Argentina, da, i en ja. Menighet som var litt stor og... Alt på å si ferdig. Det er jo ingen stor menighet. Ja, du liksom kom mer inn i det etablert. Ja. Ja. Og det var en sånn fristende tanke, skal vi bare gjøre det? Liksom. Men så fikk jeg et ord. Ja. Og jeg husker godt den gata, jeg kjørte bil, og jeg husker godt den gata jeg kjørte oppover. Så kom det ordet at Peter sa... Paulus, tenker du på? Eller? Nei, det var Peter, som fikk beskjed om at de skulle bli litt lenger i den byen. Ja. Ja, nå husker ikke jeg hvor det står. Men han fikk beskjed om å bli lengre i den byen. Ja. Og det var på en måte, det ble til meg da, ja. Eller til oss, at vi skulle bli lengre i den byen. Ja. Og det måtte vi. Og gjennom det, at dere var lydige på det, ja. Og vandret i tro på det, uten å ha sett noen løsning direkte, så begynte ting å snu. Ja. Ikke sånn med en gang, men vi sto videre. Ja. Vi bare fortsatte. Bare fortsatte. Ja. Det gjelder å være litt sta også, på den rette måten. Det. Ikke gi opp. Ja. Så vi er sta på forskjellige måter, vi. Ja. Hvem er som vinner, Roar? Det kommer an på hva det er. Det kan vi ta etterpå. Vi kan ta det etterpå. Ja. Men det ble menighetslokale etter hvert? Ja, det ble menighetslokale etter hvert. Først så leide vi lokaler og fikk se at det begynte å vokse. Og det trengte tid. Ja. Det var en spesiell by, det var spesielle ting som skjedde der, som hadde skjedd der i historien, som gjorde at det trengte tid for å bygge opp, og de måtte se at vi var der, og vi måtte leve ut et vitnesbyrd der også. Ja. Ikke bare gjennom møtene våre, men at vi var der midt i byen, folk lærte oss å kjenne og respekterte oss. Ja. Og hele byen har blitt glad i Norge, tror jeg. Ja, se det. Ja, da. Men så begynte vi da etter... Vi var der først i et år, og så dro vi en tur hjem til Norge i 73, og så dro vi tilbake etter et år og fortsatte da. Og når vi hadde begynt da, på nytt igjen, da, så begynte den lille gruppen å vokse sakte, men sikkert. Og i 1976 så etablerte vi menigheten og ordnet menigheten da, på bibelsk måte med pastor og eldste og medarbeidere. Ja. Og han som ble eldstebror hadde vært frelst i et år, kanskje. Ja. Han var vel kanskje ikke et år engang, men han lå der og hadde fått noe kall fra Gud i sitt hjerte. Så vi valgte å sette han inn og gi tjeneste for Gud. Han vokste med oppgaven. Han gjorde det. Ja. Men så da, etter en tid, så kjente vi at vi må få et lokale til den menigheten, så folk ser at dette er noe som skal være her. Ja. Ikke bare noe som kommer og leier et lokale for hver en stund, men skal... Dette er noe som skal være i Labavalaie. Ja. Og så vet du, Per, jeg har fortalt deg den historien om hvordan vi, når vi kom første gangen til Labavalaie. Ja. Og for vi hadde hørt at der var det ikke noe menighet. Nei. Så begynte vi å kjøre rundt i byen og spørte mennesker, finnes det noen evangelisk menighet her? Og vi sier, nei. Så var det noen som sa, ja, det er en på hjørnet der borte. Og kjørte vi dit, og så var det Jehovas vittner. Og så var det noen som sa, nei, men der er nede ved stasjonen, der er det noe. Ja. Så kjørte vi ned til stasjonen, og der var det en spiritistskole. Nei. Og det var heller ikke særlig evangelisk, vet du. Nei. Så, for det var jo det katolske som på en måte hadde dominans. Det var de som hadde dominans der, kan du si. Det var det som var det dominerende. Ja. Men så første gang vi var der, så kjørte vi da rundt i byen og spurte og sjekket. Så kom vi fram i alle byer i Argentina, så er det en park, en plaza, som det heter der ute. Ja. Som liksom markerer sentrum av byen. Der ligger den katolske kirken, katedralen, og der ligger offentlige bygninger og forskjellige sånne som ligger rundt den parken. Ja. Og så kjørte vi rundt der.
Och så fick vi se, där var det en tomt som var ledig. Ja. Eller som inte var bebygget då. Ja. Och där var det satt upp någon sån där barnleker, sån karusell och lite sånt nå. Ja. Men så innest i den tomten så stod det svärt skilt och där stod det: "Här ska den lokala kooperativa banken i La Bovlaje bygga sitt nya lokal." Jaha. Så stod vi där föran och så tar vi varandra i handen och så säger vi: "Här på denna tomta ska det komma en evangelisk kyrka, ett tempel för Herren." Det virket det var omöjligt för både prisen på tomta plus att det stod att banken ska bygga här. Det är inte så lätt att hiva ut banker. Nej, det är inte enkelt. Men Gud kan ju hiva ut. Gud kan böja kongers hjärter som andra kan. Han böjer kongers hjärter. Ja. Så vi, eftersom då åren gick och vi på en måte la nästan den tanken fra oss, för vi så att det var ju en omöjlighet egentligen. Ja. Och vi visste ju, vi kände de som drev den banken, gav vi jobbet då i den banken. De hade ett lokal midlertidigt nere i centrum av byen, eller lite annat sted i byen. Ja. Midlertidigt till de skulle in i det nya bygget. Ja. Och så begynte vi att se efter en annan tomt. Och var alltså på nära på skulle skriva på en köpekontrakt på en annan tomt. Ja. Så kommer de till oss och säger: "Vet du vad? Den tomten i centrum ska säljas." Och då var vi ju köpa. Inte sant? Och så kommer alltså Gud och la till rätte både med pris, med pengar och med allt. Så vi fick köpa tomten mitt i centrum av byn. Ja. Och idag står det ett fantastiskt vackert tempel där. Till Guds ära. Ja. Och menigheten har idag en fantastisk position i byn med en påverkning och en respekt som är enestående. Ja. Nu har det blivit flera menigheter där i byn, men det är nog den gamla gode som har verklig folks respekt och anerkännelse i byn. Och så vet vi det att visst de liksom då kommer till ett visst punkt, så lägger också Gud ned att nu ska det plantas ut ifrån huvudmenigheten andra menigheter. Mm. Och det har de också då varit villiga till att göra. Mm. Vi begynte ju allerede då. Ja. Med utposter. Tre städer väl. Tre städer som vi startade då mens vi var där. Ja. En av de som var första som blev frälst och fyllde för någon två dagar sedan, fyllde 89 år, och jag fick melding ifrån de. Oj. Och vi fick sent en hilsen, och hon glömmer aldrig det att vi kom där med evangeliet till hennes by. Ja. Så hon är väl en av de sista av de första som blev frälst då. Ja. Så det är fantastiskt att se. Amen. De strålar bara tacknämlighet både där och i La Bovlaje. Ja. Hela menigheten är tacknämlig till oss och till Norge. Ja. För att vi blev sänt ut för att förkynna evangeliet om Jesus i deras by. Mm. Och det säger, på grund av det har vi fått höra evangeliet. Ja. Det är det vi hör från afrikaner också, som har haft norska missionärer. Mm. Och nu kommer de till Norge och har ill och brand i hjärtat och säger att vi vill ge tillbaka det som blev plantet i mor och far sitt hjärta, och vi blev vunnet. Vi växte upp i en kristen familj, och nu är vi här i Norge för att nu ser vi både andra och tredje och fjärde generation i familjer som blev frälst den gången. Det är fantastiskt att se. Fantastiskt. Ja, vi har hört en spännande historia här från Solfrid och Roar, som drog ut till Argentina som unge missionärer. Genom mycket kamper och mycket bön så blev det ett genombrudd för menighet då, i ett sted som heter La Bovlaje. Och de fortalte att de i närheten av centrum, eller i centrum, hade sett en tomt som banken skulle bygga sitt huvudkvarter. Och mänskligt sett så det inte ut som det gick an att rikka på det. Men en dag så fick de höra att banken hade trukket sig och att tomta var till salgs. Och så blev det efter vart att vännerna satte igång och bygge menighet på denna tomta. Och Gabi, som sitter nu vid Roars sida här, han jobbet ju i denna banken.
Da drakk han det. Og i stedet for at han flyttet med banken inn i et nytt bankbygg. Altså, en lugar de ir con el banco a un nuevo edificio. Sí, sí. Så flyttet du inn i menigheten på den samme topp, da. Sí, entraron en el mismo terreno. Sí, así fue. Sí, así fue. Así es. Fue tremendo. Ja, det var sånn det var. Ja, så du var i ledelse. Banken var ikke i ledelse. Vos estaba guiado por el señor, pero banken no, banco no. No, nei. Después que me fui, el banco cerró. Yo también. Sí. Banken ble stengt etter meg. Ja. Men menigheten stengte ikke. La iglesia no cerró. No, no, no. Ja, seguimos avanzando. Roar og Solfrid, som da plantet denne menigheten, kan jo glede seg over at det en virksomhet i dag som bærer frukt. Solfrid, roar til å kommentere la obra en un pequeño. Pueden gozarse hoy de ver lo que sí. Hoy día se ve. Por lo menos creemos que se gozan. Creo que... Ja, jeg tror i hvert fall de gleder seg over det som er. Amen. Ha sido un tiempo muy lindo. Det har vært en tid, en fantastisk tid. Ja. En flott tid. Jeg har jo hatt privilegiet å kjenne Roar og Sol gjennom en del år nå. Vi kan si at jeg har tenido el privilegio de conocer a nosotros por muchos años. Og hver gang som de har vært i Labolaje, så kommer de igjen med en ekstra glød. Vuelven acá con una chispa nueva, un fuego nuevo. Sí, lo vemos que sí. Og den gløden, den har dere der nede, og nå vil dere være med og tenne den gløden også i andre nordmenn. Y ustedes, bueno, ellos como ellos vivían, venían con ese fuego. Sí. Es porque ustedes tienen un fuego allá en su corazón. Amén. Y ahora también quieren venir a prender el fuego acá. Acá, sí. Mm. Sí, es algo que Dios ha puesto en nuestro corazón hace muchos años y ahora en un proyecto que hay de continental de oración en todo el mundo, desde el 15 al 25 de octubre. Det er jo noe som Gud har lagt inn våre hjerte for lenge siden, dette med å be for Norge. Ja. Men nå blir det jo dette spesielt ved at det en visjon som en bror hadde om noe som ikke bare for Norge, men det kontinentalt, det i hele verden. Ja. At det reiser ut team fra forskjellige steder i Sør-Amerika, fra Argentina, ja, til mange forskjellige land. Ja. Og fra 15. til 25. oktober så bes det for mange nasjoner og team fra Sør-Amerika, Argentina, Brasil spesielt, ja, reiser til forskjellige steder og med å be sammen med de lokale menighetene i de forskjellige nasjonene. Ja. Det spennende. Og dere som pastorpar i dag på Betel Enebakk, dere får besøk av et team. I tillegg til Gabi så kommer det også 9 andre. Ja. Og da skal det være møter, og det skal være bønn. Va a haber oración y reuniones, ¿no? Sí, vamos a tener la base de este mover de Dios, creemos que es la oración. Vi tror at, y la adoración. Vi tror at grunnlaget for det Gud gjør, og basen ja, det, i det Gud gjør, det bønn og tilbedelse og lovsang. Ja. For nå hadde vi oppe her en plakat med diverse ansikter. Så hvis vi kunne få den opp igjen, så... Ja, vel det de som kommer på besøk? Ja. Ja. Esos son los que vienen acá, ¿no? Que van a venir. Nosotros no venimos a abrir otras iglesias, lo que venimos a escuchar el corazón de Dios que tiene para Noruega. Vi kommer, juntos con las iglesias de Noruega. De kommer ikke som et team liksom for å starte en ny menighet eller noe i Norge. Nei. De kommer for å være med og lytte til Guds stemme, ja, og formidle og være med og formidle noe av det Gud har i hjertet for Norge. Amen. I dag. Y nosotros tenemos un texto de la Biblia que dice en el libro de Isaías, ¿no? Capítulo 62. Y Isaías 62. Ja. Y que dice la palabra del Señor, por amor a Noruega no callaré y por amor a Noruega no descansaré hasta que salga como resplandor su justicia y su salvación se encienda como una antorcha. 62:1. Ese es el lema que tenemos para estos días. Ja. De har liksom som tema eller motto for disse dagene. Ja. Det det som står i Jesaja, ja, i kapittel 62. Ja. Og der står det, for Sions skyld vil jeg ikke tie, for Jerusalems skyld vil jeg ikke være rolig,
Før hennes glans rettferd bryter fram som lysglans. Hennes frelse flammer som en fakkel. Og de sier i stedet for Sions skyld, så sier de, for av kjærlighet til Norge, ja, så kan de ikke tie. Av kjærlighet til Norge, så vil de være med. Amen. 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 Dios nos ha movido este año para llegar aquí a Noruega con un grupo de hermanos que se han pagado su pasaje y quieren estar acá en este tiempo de oración. Og vi har opplevd at Gud har lagt dette på våre hjerter, og det altså en gruppe da, der ute av venner, ja, som hver og en av dem gjør en innsats og kjøper sin egen billett, ja, med, som er veldig dyrt for dem, ja, og som er et veldig løft for dem. Ja. Og hver av dem gjør det, hver for seg, for å være med og bringe tilbake noe til Norge som de elsker. Y lo que nosotros hemos sentido cada vez que he venido a Noruega, he visto muchos pastores, líderes cansados. Og det vi har sett når vi har vært i Norge, en del ganger, og sier vi ser mange pastorer og ledere som er både trette og slitne, ja, og miste motet litt, ja, innimellom. Ja. Y nosotros queremos venir a levantar los brazos y estar juntos. Armene. Amen. Ja, vi kommer for å løfte armene. Ja. Ja, være med å stå sammen for å løfte armer. Y apoyar la obra que están haciendo aquí en Noruega. Og være med å støtte det arbeidet som dere står i her i Norge. Ja. Y juntos escuchar el corazón de Dios. Og at vi sammen kan lytte til Guds hjerte. Ja. Para eso también tenemos pensado hacer adoración pública en la calle. Så vi har lyst til å være ute i gata og tilbe Gud i, ja, ute. Y oraciones, ja, en las calles de Noruega. Og gå rundt og be i gaten og i byene. Ja. Y viendo como Dios ve Noruega. At vi kan se hvordan Gud ser Norge. Amen. Y despertar la pasión que hay. Nosotros creemos que Noruega es un país muy especial. Og at vi kan vekke den lidenskapen. Vi tror at Norge er et spesielt land. Y que Dios tiene una gente muy preciosa que ama a Dios. Og Gud, han har et herlig folk her som, ja, elsker Gud. Y creemos que Dios va a despertar Noruega. Så vi tror at Gud skal vekke Norge. Amen. Con un mover poderoso del avivamiento sobre esta nación. Så vi kan forkjenne at det kommer en sterk vekkelse over denne nasjonen. Amen. Y que va a ser para Europa, va a bajar de Noruega para toda Europa. Og at fra Norge så kan det flyte videre nedover i Europa. Ja. Amen. Y nosotros creemos eso, que Dios tiene algo muy especial con esta nación. Så vi tror at Gud har virkelig noe for denne nasjonen. Porque Dios está haciendo algo en todas las naciones de la tierra. Gud gjør noe i alle verdens nasjoner. Ja. Y nosotros estamos conectados ahora con hermanos que están en Zambia, otros van a estar en China, otros en Japón, otros en India y vi har nå grupper, Nueva Zelanda también. Det er team som er i både i Zambia, i Afrika, i India, i Kina, i New Zealand, i Sverige, i, ja, Japan, flere team, og Schweiz, Suisse. Suisse, de Ushuaia, que es la ciudad más austral del mundo. Vienen 60 ushuaianos. De ifra Ushuaia, som er den sydligste byen i verden. Og derifra reiser det 60 argentinere til Europa for å være med og be. Og de fleste drar til Schweiz, tror jeg. De har noen forbindelse med noen menigheter der. Ja. Og jeg skal være med og be i disse samme dagene. Dette med bønn, og bønn i disse menighetene der nede, i, for eksempel i Labolaie, den står ganske sentralt, har jeg skjønt. Para ustedes, allá en Argentina y en Labolaie, que nosotros sabemos, lo de oración es algo muy fuerte y muy central, digamos, muy fundamental. Sí, sí, entendemos todo que a partir de la adoración e intercesión profética es la base de la iglesia. Vi opplever at det med lovsang og tilbedelse og forbønn, ja, og det er noe av, det er grunnlaget for det som skjer i menigheten. Ja. Amen. Amen. Y nosotros entendimos el espíritu misionero que ellos llevaron cuando abrieron la obra en Argentina. Og vi opplever også at vi har opplevd og erfart dette med misjonærånden. Ja. Siden de kom til Labolaie og begynte der som misjonærer. Ja. Y ahora nosotros estamos trabajando en varios países también. Og vi som menighet nå, vi ønsker å bære videre det med misjon. Ja. Så vi er med og støtter misjon i flere land nå. Sobre todo apoyando a gente en Mississauga, Canadá.
Vi har noen som i Kanada og arbeider blant spansktalende der. Ja. Mississauga i Kanada. En Curitiba, Brasil. Vi har et ektepar som har etablert en ny menighet i Curitiba i Brasil. I en Brasilia. I Brasilia, hovedstaden i Brasil. Ja. I varias ciudades de Argentina. Og også flere byer i Argentina som har lagt seg, som arbeider under menigheten i La Bovlaie, som ja. Og bruker samme navn og liksom ett med menigheten i La Bovlaie. Ja. Så det ikke både bare at det vokser i La Bovlaie, men også spredt seg det området. Men i tillegg altså både i Brasil og i Kanada. Entendemos que Dios ha puesto ahí en esa ciudad algo muy especial para las naciones. Og vi opplever at Gud har virkelig lagt noe spesielt ned i vår by ja. Og i vår menighet for nasjonene. Y estamos trabajando con obreros que van a ir a las naciones. Det skal vi snakke mer om. Og vi arbeider med medarbeidere som vi sender ut. Ja, det skal vi snakke mer om. Ja. Ja, jeg sitter her og fryder meg. Jeg håper at du der hjemme også fryder deg over dette som kommer fram her, at norske pionermisjonærer drar ut som unge mennesker, kommer på et sted som heter La Bovlaie i Argentina, og det en blomstrende virksomhet i dag, med masse mennesker på møtene, og har plantet menigheter rundt omkring i ulike distrikter der ute. Og da har vi også fått Gabi på besøk fra La Bovlaie, og kona hans kommer nå senere sammen med resten av dette teamet som kommer fra Argentina. Og da kunne det være interessant å høre, da Solfrid og Roar brakte budskapet om Jesus til La Bovlaie. Så fikk dere, du og din kone, dere fikk høre budskapet. Hvordan reagerte dere på at det var noen nordmenn som kom til Argentina? Hva var deres reaksjon på å høre at det var noen noruegos som kom til Argentina? Jeg likte å vite hva som skjedde. Ja. Porque mi mamá que iba a la iglesia me contaba. For mamma begynte å gå først i menigheten, mammaen hans. Ja. Begynte å gå i menigheten. Que había encontrado una iglesia como a ella le gustaba, así pentecostal, de oración, que hablaban en lenguas. Mamma fortalte at hun hadde funnet en menighet, nå at det var en menighet der nå som ble bygget opp, og var sånn som hun likte det, med hvor det skjedde ting, og snakket om den hellige ånd. Ja. Y en ese tiempo se enfermó mi hermano. Yo tenía un hermano de 12 años. Og på den tiden så ble min lillebror syk. Han var 12 år gammel da. Ja. Que se enfermó con cáncer, con un tumor en la cabeza. Og han ble syk med svulst på hjernen. Y toda la iglesia oraba por él. Og menigheten de ba jo alltid for ham, mye for ham. Yo hacía poquito que me había casado, porque yo me casé muy joven. Jeg var helt nygift. Vi gifte oss veldig tidlig, Adela og jeg. Yo tenía en ese tiempo 19 años. Så jeg, da hadde jeg blitt 19 år. Ja. Y bueno, mi hermano falleció. Og min lillebror, han døde. Oi. Y el día que mi hermano falleció, og den dagen han døde, Roar, Solfrid estuvieron muy cerca de mi familia. Da var Solfrid og Roar veldig tett innpå med vår familie den dagen. Estaban ahí en todo el problema que estamos viviendo. De var sammen med oss i hele den smerten og alt det vi opplevde da. Ja. Entonces yo los llamé a ellos con mi esposa y mis hermanos. Y gav oss beskjed av den dagen når han døde, og han og kona hans og søsknene. Y le dijimos que queríamos entregar nuestra vida al Señor. Og der når vi kom hjem der, så sa de at vi vil gjerne ta imot Jesus. Ja. Y ese día nosotros aceptamos a Jesús. Der på kjøkkenet hjemme der så tok vi imot Jesus. En el velorio de mi hermano, el día que murió mi hermano. Den dagen da lillebror døde, og vi var sammen der i forbindelse med at han var død. Nosotros éramos 7 hermanos. Vi var 7 søsken. Murió uno, quedamos 6. Så han en døde, og vi var 6 søsken igjen. Ja. De los 6, 5 aceptamos a Jesús. Av de 6 så var det 5 som tok imot Jesus den dagen. Halleluja. Más mi esposa. Pluss kona mi da.
Hoy yo soy el pastor de la iglesia. I dag så jag pastor för menigheten. Har varit det i 20 år. Ja. El otro hermano es pastor de otra iglesia. Och de la misma, no? Min bror, han är pastor i nabobyen, i menigheten i nabobyen. Mis dos hermanas son maestras, son líderes también en la iglesia. Och mina två systrar som också blev frälst den dagen, de är ledare för söndagsskolearbete, barnarbete i menigheten och undervisning där. Y mi otro hermano, och min andra bror, él aceptó a Jesús. Han tog emot Jesus. Pero nunca fue a la iglesia. Men han har aldrig kommit med i menigheten. Liksom en estos med. Días, antes de venir acá. Men nu, för någon dag sedan. Huh. Él fue electo, él es político, él está en la han política. Han är politiker. Ja. Y él llevó a la iglesia, él. Han kom till kyrkan och till menigheten. Och. El nuevo intendente de la ciudad. Och han tog med den nya borgmästaren i byn till menigheten. Y él se empezó a congregar ahora, empezó a venir a las reuniones de oración. Så nu har den nya borgmästaren börjat komma i kyrkan. Han kommer till bönemötena varje onsdag. Halleluja. Así que ahora él está viniendo a la iglesia. Marcelo. Oh, så brodern också som är advokat kommer också till bönemötena. Es muy buen diezmador. Och han är en väldigt god tiendegiver. Ja. Han har hela vägen från ny tiende. Sin venir a la iglesia. Utan siempre... att han har kommit till menigheten så har han sendt sin tiende till menigheten hela tiden. Se det du. Och han är en anerkänd advokat i byn han. Ja. Dios ha hecho cosas muy grandes en toda la familia. Så Gud har gjort fantastiska ting i hela familjen. För nu har dere begynt att få inflytelse också i byn. Och det ja, tienen también influencia en la ciudad ahora. En la ciudad sí, mucha influencia en la ciudad. Det står ju det i apostlenes gärningar att de fick yndes hos folket. Ja, estaba dicen hecho que tenían como eran muy bien visto en la ciudad. En la ciudad. Antes de venir acá lika för jag reste hit. Me llamaron del gobierno. Så kallade de på mig fra byns ledelse. Ja. Porque nosotros estamos tramitando hacer una escuela. Vi ønsker å bygge skole i byen. Ja. Una escuela no una escuela para chicos de la ciudad, ¿no? Ja, en escuela primaria. En open barneskole først, for, eller grunnskole. Ja. Entonces ellos me llamaron para que yo presentara el proyecto. Och de ba meg komme för att jag skulle förmedla och visa dem det projektet som vi har. Ja. Y les encantó tanto el proyecto. Och de var väldigt begeistrade för projektet vårt. Que me dijeron esto, sí, no hay ningún problema, va a funcionar, va a andar bien. Och de sa att detta kommer att bli väldigt, väldigt bra, så detta ska vi vara med på. Pero llamaron a mi esposa. Och de kallade sista kona mi. Y le dijeron que les gustaría que yo vaya más a la municipalidad porque sintieron una paz tremenda entre ellos. No hubo pelea, no hubo problema. Nå sier de at de vil gjerne at han skal komme oftere, har sagt til kona. Han sa at vi vil at han skal komme oftere, for det var sånn en fred, det var noe sånn spesielt når han var her. Halleluja. Dios está haciendo cosas tremendas. Gud gjør store ting. Gud gjør store ting. Og kommunen vil gi dem en fantastisk tomt för att bygga skolan. Ja, tusen tack för att Solfrid, Roar och Gabriel kom hit till studio direkt ikväll. Att vi fick denna inspiration och det ska alltså vara i Enebakk på denna speciella möte. Ja. Där blir det väl inte plats till alla tänker jag. Där måste vi stå ut på gatan. Ja, det var det. Men skulle ju inte vara mot det. Ja, men det är alltså den lördagen. Søndag 18. oktober. Ja, klokka 4 på ettermiddagen. Ja. Betel ytre Enebakk. Ja. Da blir det et fantastisk møte. Ja, og jeg har sagt jeg kommer. Kong Fernando. Ja, og så ikke bare det, men altså fra 15. til 20. Så er de i Enebakk hele gruppa. Ja. Og den 18. da har vi det spesielle møtet. Ja. Den 21. og 22. reiser en gruppe, noen av gruppa reiser til Bergen for å være i Tabernaklet Bergen og være med på noen spesielle møter der. Så på torsdagen reiser vi til Lårdal. Ja. Og så på søndagen så er vi i... Da sier vi tusen takk for i kveld. Takk.